Denne oppvaskmaskinen kan ta all oppvasken for deg i hverdagen, så du får tid til alt det du heller vil gjøre. Jeg kan nesten garantere at du vil se på denne modellen som din nye bestevenn. For mange familier er tid en mangelvare, og derfor har Siemens virkelig gjort brukerne en tjeneste ved å utstyre maskinen med Vario Speed Plus, som faktisk forkorter programtiden med så mye som 60%. Modellen har en praktisk og usedvanlig romslig innredning. I overkurven er det to nedleggbare hyller som både kan brukes til å holde vinglass på plass og til plassering av mindre glass eller kopper. Hvis du har ekstra høye gjenstander, er det en stor fordel å kunne høydejustere overkurven. For å holde hygienen og maskinen på topp, kan du slå på Machine Care. Det er et spesialprogram som fjerner fett og kalkavlæringer. Dermed sikrer du at oppvaskmaskinen alltid er ren. Hvis du har satt panner og gryter i maskinen, kan du slå på funksjonen Intensive Zone. Funksjonen gir ekstra sterk spyletrykk og høy oppvasstemperatur i hele underkurven. På den måten rengjøres tilstørte gryter og panner optimalt, mens skjør oppvask i overkurven skånes. Med den smarte timelight-funksjonen prosjekteres en diode ned på gulvet, så du lett kan følge med når maskinen er i gang. Har du spørsmål, sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.